Hallo! Da er det tid for en ny video, og det handler om algebra. Algebra handler om mye forskjellig egentlig, og det har vi hatt en del om allerede. Både å lage seg forskjellige uttrykk med ulike variabler, bokstaver, og talrekke og formler for et figurtal for eksempel, og sånne ting. Nå har vi kommet til det å rekne med algebrauttrykk, bokstavuttrykk. Og det å rekne med bokstavuttrykk, det kan deles opp i tre, egentlig. Det er tre ting vi skal lære å gjøre nå i din omgang. Det ene er å trekke sammen ledd. Det er rett og slett pluss- og minusrekning med bokstavuttrykk. Det andre er å multiplisere og dividere, altså gange og dele med bokstavuttrykk. Og det tredje er å rekne med parenteser. Her er noen eksempler som står på skjermen nå. Og det er de tre tingene. I din omgang på 8. trinnet. Denne videoen videre skal handle om å multiplisere. Når vi skal multiplisere bokstavuttrykk, så er det egentlig én regel som gjelder. Vi skal gange ihop tala for seg og hver bokstav for seg. For eksempel, hvis vi har 5x ganger med 2y, sånn som dette her, følger oss den ene enkle regelen da, og gange tala for seg og hver bokstav for seg, så er det tala her, gange de for seg, 5 ganger 2 er 10, og så er det å gange bokstavene for seg, hver bokstav. Og da er det x gange y, det er bare x gange y. Du kan ikke gange opp to ulike bokstaver, to ulike variabler, og så plutselig få en ny en, en annen, en tredje bokstav. Det går ikke. Så det må bare bli stående 10 gange x gange y. Sånn er det. Nytt eksempel. 3a gange 7. B. Igjen, taler for seg. 3 ganger 7. 21. Og så blir det bare gange A gange B. Så taler for seg. Hver bokstav for seg. Og hvis vi står for en situasjon der vi har 3A gange 7A, for eksempel. Da blir det fortsatt 21 her taler. Og så får oss A gange A. Og hvis vi husker tilbake til da vi hadde om potenser, så er A gange A det samme som A opphøyd i andre. Så dette her blir 21A i andre. Videre, kanskje vi har 8P gange 4 n gange 2p. Da ganger vi opp tallene for seg. 8 gange 4 er 32. Og gange 2 igjen blir 64. Gange p. Her er 2p jeg skal ganges opp, så da blir det p i andre. Og så er det 1 n. Så det må ganges med n igjen. Sånn. Hver bokstav for seg, og taler for seg.